Tom, nå er det nok fra deg. Så snart jeg har tørket opp dette, skal du ut. Jeg må klippe ut. Ikke mye til avslapping. Alt dette hagearbeidet, ugress og drap, hekker og trimme, planker og sage. Jeg vil si at det er på sin plass jeg med en god frokost først. Kupongen er ferdig, ja. Rick, du er en engel. Jeg har det fortsatt. Tilbake.